Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Luddelabben episode 7. I dag så skal vi se på en mod som heter The iPod mod. Altså I med et øye og ikke en I. Og hele testingen skal foregå på det gule rommet i dag. Så ja, jeg foreslår at vi bare går inn. Her er det gutta og jenter. Her skjer testingen av iPod'en. Men først skal vi se på litt crafting recipes. Så vi skal ta for oss venstre side først. Så dette her sånn er en electric wire. Du trenger rose red, string, lapis lazuli og redstone. Og den brukes egentlig bare i crafting recipes, basically. Dette er iron string. Du trenger da denne electric wire pluss en iron ingot. Denne brukes egentlig bare én crafting recipe, tror jeg. Eller to, ja, et par. Det er ikke så mange. Den er ikke så veldig nyttig, men ja, du trenger den jo på noen av crafting recipene, selvfølgelig. Dette er en engine. Den brukes i selve iPod'en. Eller iPod'en, som vi heller kan si. Da trenger du electric wire, tre iron ingot og en redstone. Her har vi iPod-batteriet. Fire iron. En kull og electric wire nedover her. To stykker av de. Det der kan vi ta senere. Skal vi se. Nå skal vi se på selve crafting av iPad'en. iPod'en, men ikke iPad. iPod. Ja. Så det her sånn er coveret til iPod'en. Du tar iron rundt sånn. Akkurat som leggings, basically. Og så tar du en electric wire nederst der. Dette er iPod display. Da trenger du fire gull, en glass pane og to electric wire. Dette er batteriet. Dette er et lite batteri som dere sikkert kan se, men det går inn å crafte større batteri. Trenger da fire iron, to redstone og en kull. Dette her sånn er selve iPod'en. Da trenger man det coveret, man trenger displayet, man trenger batteriet og electric wire og en engine da, som er motoren. Og her sånn er liksom tillegg, dette er headphones. Jeg skjønte ikke helt hvordan man brukte de, men det går til litt sånn crafter headphones. Vet ikke om de har noen funksjon egentlig, jeg fikk ikke de til å fungere. Og til slutt så har vi en charger. Jeg glemte å sette opp to sekunder. Der skjer. Så OP. Dette er en charger. Da trenger du lapis lazuli, iron, electric wire og et batteri. Og det den gjør er å lade opp iPod'en din når den går tom for strøm. Men det er en crafting recipe som ikke jeg har vist dere enda. Jeg kan godt vise dere. Det er nemlig small og medium og large batteri. Ja, så hvis jeg for eksempel da skal ha dette her til å ikke være small, men hvis jeg vil ha medium da, så kan jeg ta det inn i crafting recipe'en, og da er det fire redstone rundt, så får jeg medium. Jeg kan da igjen ta medium i midten, og ta redstone rundt igjen, så får jeg large. Og det batteriet gjør er at du kan ta det inn i crafting recipe, eller crafting rommet. La oss si at iPod'en går på durability, ikke sant? Og når den får dårlig durability, tar du den inn, og så har du ladet den, basically. Så den er ganske nyttig å ha. Men du har jo også chargeren hvis du skal lade den opp, så det fungerer. Men dette her sånn, disse 10 item frames her sånn, så sikkert så veldig fancy ut. Jeg synes de i hvert fall så veldig fancy ut. Det er de forskjellige appsa som det går inn å få på iPod'en. Men, vent. Hva er dette for noe? En kiste. En kiste. Ah. Det var en iPod. Ok, jeg skal bare sette meg selv i survival mode nå. For når vi tester den så liker jeg å ha survival mode. Wow. Det er på utsiden av Luddelabben. Damn. Ok. Jeg vet ikke helt hvor vi er nå, for jeg har ikke stedsans. Vi er ved inngangen. Ok. Jeg trekker meg litt unna, for jeg vil ikke ødelegge noe på Luddelabben, så jeg trekker meg litt unna. Men, basically, det man kan gjøre er da at
Her har man iPod'en. Man har settings her. Her kan man liksom, her kan velge koden for å komme inn på den. Du kan for eksempel da 4444 change. Så det som er greia nå er at hver gang jeg skal inn på den, må jeg ta 4444. Og så, ja, fungerer den koden da, men liker ikke å ha på kode jeg da. Det er bare veldig irriterende i Minecraft, siden du har ikke akkurat noe personlig her da. Men her kan man velge screen color, eller fargen på den da, for å si sånn. Så kan man velge bakgrunnsfargen her da. Sånn, så det ser litt fancy ut. Og så kan man resette alt sammen der da. Reset-knappen fungerer tydeligvis ikke. Her har man stats. Her kan man se koordinatene som man står på. Man kan også se hva tiden er nå, og så kan man se tiden siden man sist døde. Jeg har ikke dødd på en stund, ser dere. Den knappen der gjør ikke noe, tror jeg. Den er veldig fucka. Oi. Man har flere sider her å gå gjennom, skjønner dere. Ja, her er musikk. Du kan spille virkespillsang når du vil. Ja. Wait. Så fancy. Jeg liker Cat, det er min yndlings. Ja, nok Minecraft-musikk. Du ser at durability-en har gått ned allerede. Så hvis jeg for eksempel skal fikse det, så kan jeg bare ta inn et batteri. Så kan jeg vise dere det også. Her har vi large batteri. Tar den inn her, tar den inn her. Og det skulle egentlig ha fungert, men nå fungerer det tydeligvis ikke. Hva skjer med det? Kanskje jeg må ha et small batteri nå. Ok, så de har fikset på det, så nå fungerer det tydeligvis ikke. Fucka. Åja, du må selvfølgelig ha charge her nå, vet du. Jeg er så dum. Ja, men nå tenker du sikkert altså, det er jo ingen apps her. Du må nemlig kjøpe alle appsa. Du må kjøpe dem for emeralds da. Så hvis jeg skal kjøpe alt dette, så må jo jeg spawne i noen emeralds. Skal vi se sånn. 64 skulle holde det. Vi kan kjøpe denne først. Weather app. Nå fikk vi denne her. Weather app. Det den gjør er at den egentlig kontrollerer været og omgivelsene rundt her, basically. Så jeg kan toggle rain. Nå kommer det regn, eller det kommer snø her da, hvor jeg er, siden jeg ikke er i et, eller jeg er i et vinterbiom, rett og slett. Men jeg liker ikke regn, så nå skrudde vi det av, eller vi skrudde av snø og regn da. Her kan man sette det til natt, bare bam, så blir det natt. Det er litt sånn skummelt. Og her kan man faktisk velge tiden da, hvis man har peiling på Minecraft-tida, det har ikke jeg. Bam, nå satte jeg den til 11 000 ticks, rett og slett. Ja, så det er den appen. Ikke sånn superspennende, men likevel spennende. Dette er TNT-app, den er grunnen til at jeg trakk meg litt unna alt annet her. Fordi den er litt sånn farlig. Hvis man skulle damage to falls, fordi da skader den ikke noe. Så kan man sette koordinatene skal sprenge, så trykker man explode. Fuse og ja, skal vi se. Der sprengte det. Det har satt koordinatene så langt vekk. Det var det som var greia. Hvis jeg setter power på dritmye. Hvis jeg setter den på maks, som jeg tror det er 200. Boom. Boom. Boom, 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 boom. Ok. Oi, damn. Oi, jeg begynner å bli lag. Ok, så den er litt farlig å leke med. Men dere skjønner hva den gjør. Den kan være litt farlig å leke med, egentlig. Så det skal vi ikke prøve å gjøre. Nå har vi trash-appen. Her kan man drop iPod, clear all items, eller clear slot. Den clearer, hvis jeg for eksempel tar clear igjen. Så, don't clear a slot with no item, what? Yeah, clear all items. Det var kanskje ikke så lurt. Da må vi spawn inn en ny iPod. Skal vi se. Nå hadde jeg klart greit å bare sitte i tiden. Skal vi sette tiden ned. Day. Yay! Den fungerte! Vi kan kanskje gå i den her igjen. Vi har jo den. Eller vi kan bruke den nye. Faen, det er forvirrende dette her. Vi bare kjøper de på nytt. Det kan vi gjøre. Ja, det er
trash, den ganske teit, jeg skjønner ikke helt hvordan den brukes. Mine app, den også veldig teit, synes jeg. Den gjør. Så vi kan trykke place light, da plasserer den et, eller den plasserer en torch. Du trenger ikke å ha torch med deg engang. Men jo, du kan bare gå rundt og plassere torch, nå begynner snøen å smelte, det fancy. Og select a direction to mine. Du bare trykker det her, så trykker du på mine, så skal den kind of automatisk mine. Jeg skjønner ikke hvordan den fungerer. Jeg vet ikke helt om den ferdig. Åja, se der ja. Den fungerte ja. Litt for bra. Damn, den jo open den her da. Mine. Jeg vet ikke hva jeg minet for, hvor jeg minet den nå, men... Mine! Mine! Place light! Ok, den litt skummel. Ok, det mining app. Ganske kul app, synes jeg. Spawn app. Den kul. Her kan man velge hvilken mob man skal spawne inn. Hvis jeg for eksempel vil spawne inn en pig. På disse koordinatene trykker jeg bare spawn. Kommer det fullt av griser. Det er kanskje ikke så lurt å gjøre med nærmere ettertanke. Vi får sakte de, for de bråker litt, og det orker vi ikke. Kom igjen, griser! Vis hva dere er lagda. Ikke bare bacon, håper jeg. Eller, jo, bacon er godt. Jeg elsker faktisk bacon. Kom her da! Sa han. Det er spawn up. Du kan spawne inn hvilken spes mob. Ganske kul. Denne her sånn er removet. Så den får ikke kjøpt, eller du får kjøpt, men du får ikke bruke den, tror jeg. Jep. TP-app, den oppe. Man går inn i appen, tar hvilke koordinater man vil TP til. Hvis jeg for eksempel vil gå til de koordinatene, ja. Den teleporterer til koordinater, basically. Litt sånn rar å bruke, synes jeg. Magic app. Her kan man for eksempel sette tid. For eksempel, man kan sette tid. Hvis jeg vil ha en potion-effekt i, ja, la oss si, 1 minutt med speed level 10. Bam, nå jeg speed. Nå jeg dritrask, ikke sant? Og den er sykt dope. Egentlig så iPod'en ekstremt dope. Men den litt kul å bruke den her, altså. Den kan plutselig bli dritrask og løpe oppover Luddelaben. Og se på den fancy redstone som jeg har lagd, og ja, på utsiden er ikke Luddelaben så fin. Han er finere på innsiden. Bam! Bam! Oi. Ok, la oss ikke skade oss for mye. Det litt farlig, tror jeg. Oi. Ok, nå leker jeg for mye med den der. Vi kan se... vi har flere apps, vi har to til. Ja. Games. Her kan man spille. Dette er Tic-Tac-Toe, eller Bondersjakk. Det er altså new rules. Ja, man må ha gold nuggets for å kunne spille på dette her da. Så vi kan sjekke nå Tic-Tac-Toe. La oss si at jeg starter her. Setter han krysset der, ja. Jeg skal knuse han der lett. Jeg vant. Ok. Han er så idiotisk. Og det du ser at du vinner er da gold nuggets, så du kan ikke bare sitte og spille det hele tiden og bare bli dritrik. Code, den skjønner jeg rett og slett ikke noe av, men det er et type spill. Det står bare 25, 25, 25, så jeg skal tydeligvis type inn 25. 25. Og så kommer det enda en femmer. Og så tror jeg du bare skal gjette deg frem til en kode eller noe. Jeg skjønner ikke en dritt av den, for ærlig. Og så har vi gamble. You need a gold nugget to roll. Så det du gjør er rett og slett bare å trykke roll. Mister litt gold nuggets, men du får litt andre items hvis du greier å vinne, da. Basically. Du kan bare stå her og gamble bort alle gold nuggetsa dine. Hele tida. Du bruker én per gang, da. Og så vinner jo diverse items av den. Hvis du velger å gamble bort det, da. Så du kjøper kind of items, men ikke får items hele tiden, kan du vel heller kalle det. Så den er ganske kul, synes jeg. Men vi har en siste app. Dette er Life App. Her kan jeg sette spawn. Så da setter jeg spawn pointet mitt der. Hvis jeg dør, så spawner jeg der, rett og slett. Buggy. Her kan jeg heale meg selv. Ganske oppe. Ekstremt oppe, faktisk. Jeg tror jeg faktisk, skal vi se,
Jeg må kjøpe på ditt, jeg har ikke batteri igjen. Så vi prøver å kjøpe på nytt. Set spawn. Heal, da hvis jeg er skadet. Vi kan se om den fungerer, vi kan jo skade oss selv. Vi driver med selvskading og... Det er ikke bra. Jeg healer for fort, og det er ikke bra. Vent nå litt, hvis vi hopper fra litt høyere høyder da. Kom igjen. Rekker å hile. Ja. Jeg rakk ikke det. Kill, den dreper deg. Den dreper deg, rett og slett, den dreper deg. Og her sånn kan vi gi oss selv leveler. La oss si at vi vil gi oss 20 leveler. Bam. No problem at all. Og til slutt kan vi drepe oss selv. Her har vi satt i spawn, vet du. Oppå der. Ja. Men dette har vært iPod-appen. Hvis du liker denne appen her, denne appen faktisk. Hvis du liker denne moden, så kan du laste den selv, hvis du vil prøve den ut. Hvis ikke, så ser jeg dere i neste episode av Luddelabben. Husk å trykke like, folkens, og husk å trykke abonner, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!